Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er en intro som er filmet litt etter vi filmet selve videoen, for vi mistet det første klippet hvor vi introduserte videoen. Jeg vil bare si at det her er Baby Food Challenge sammen med Kine. Vi fikk en del requester faktisk om det vi kunne gjøre det sammen med Kine, og Kine var snill nok og sa ja. Kanalen til Kine er selvfølgelig linket under videoen her. Det var ganske moro, selv om det var ikke fullt så godt å smake på all den babymaten, så var det veldig morsomt å filme den. Så jeg håper dere liker den, og så snakkes vi. I dag så skal vi gjøre noe som vi gleder oss ikke, kanskje? Nei, overhovedet ikke. Vi skal ha Baby Food Challenge. Det vi skal gjøre er at både jeg og Kine får bind for øya. Pia har vært ute og kjøpt barnemat, så vi har ikke peiling på hva det er vi får. Så skal vi smake på samme tingen hver vår, og så skal vi gjette hva det er for noe. Gjetter vi riktig, så blir det ett poeng, og gjetter vi feil, så får vi ikke poeng. Du vet, du skjønner tegningen. Og den som har mest poeng på slutten, vinner. Applaus. Mer barnemat. Ja, ikke sant? Da kan du få med deg barnematen igjen. Ja, yay! Tar du middag i morgen? Ja, så da har vi hvert vårt skjerf bak her. Jeg håper. Så da er det bare til å binde seg for øya da. Og så ikke lov til å jukse. Jeg tok det lengste skjerfet jeg fant, det er bare for at jeg skulle være helt sikker. Guro, kan jeg bry meg? Hvis du tar det andre vei, så har du ikke det som henger foran munnen din. Jeg ler, men jeg ser jo ikke hva du gjør. Men det var morsomt der. Jeg har skje. Hun sier æsj, og vi skal spise det da. Når hun som kan se sier æsj, vet du, da blir det fint. Og så er det om å ikke lukte på det her, tror jeg. Bare spis. Jeg lukket allerede. Hvor er skjea? Og så smaker vi på det, Kine. Og så når vi tror vi har gjetter, så sier vi 1, 2, 3, og så sier vi da hva vi gjetter på 3. Hvorfor gjør jeg dette? Hvorfor mater vi ungene våre som sånn? Stakkars barn. 1, 2, 3. Laskaus! Det her er couscous og kylling. Hæ? Nei. Nei, det tror jeg ikke noe på. Jeg tror det smaker lapskaus. Åh, jeg lukter den. Nei, ikke si sånn. Jeg vil ikke ha den. Jeg er veldig pass. Skjø. Hæ? Jeg vet hva det er. Kjør! 1, 2, 3. Fiskegratin! Dette er pappas første grønnsaks- og ørretgryte. Vi er jo helt på bærtur. Jeg sa han nevnte noe med fisk der. Ja, det fikk jeg ikke med meg. Jeg var bare forholdt at man må si det høyt. Her er skjea. Oh no. Hva er det? Dette hørtes ut som aloe vera-gel, vet du. Åh, fy! Og den tok jeg mest da, selvfølgelig. Ja, for det hjelper å gjøre sånn. Men hva var det her for noe? Hvorfor bare gjette? Nei. Har du en gjett? Ja. 1, 2, 3. Pasta bolognese! Hva sa du? Ja, men det kan være at det var varmt på andre. Jeg kan si så mye at Guro hadde faktisk rett her. Nei! Poeng til meg. Og den fikk jeg en viff av nå. Fikk du en viff av, eller? Nei. Har du sluttet å puste med nesa, du? Ja. Og heldigvis er jeg litt tett inne. Du har ikke pustet med nesa siden 1993, du. Hjelp. Det her er litt skummelt, altså. Ja, neste gang så spiller hun med deg en gang til. Da får du noen andre. Da får mora deres være med. Folkens, hvis dere vil se mamma og Pia gjøre det her, så legg igjen en kommentar og gi videoen en tommel opp. Go! Hvorfor får jeg så mye? Jeg synes det smaker for alt det samme, jeg. Er det sånn tull? Lukk av, mamma. Gi meg en papir! Hva er det her for noe?
Fiskegrateng! Fiskegrateng! Dette er rotfrukter med laks og sitron. Nei, det tror jeg ikke noe på. Du har ikke tørka skjermen. Jo! Åh! Ikke lukt, Kine, ikke lukt! Æsj, jeg bomma. Nei, hvor er det? Åh! Uved. Hashtag kvalm. Altså, det her er ikke mye godt, altså. Du får det til å spytte ut, Kine. Jeg synes kjimp på alle mye. 1, 2, 3. Vilkgryte med ris! Hæ? Vilkgryte med ris. Tunfisk og ris. Dette var kjøttbolle med tyttebær. Nei, det var det ikke! Nei! Det var et eller annet ris. Ja. Jeg står her sånn klar. Og den er litt sånn stikker. Men Gero, kan du slutte å ta på den? Jeg skjønner ikke hva du tror du skal... Hun skal kjenne dette hva det er for. Åh! Nei! Det her styrer alltid mot åh. Nei, det var ikke skyldig. Mm. Ikke fordi det var godt, men fordi jeg vet hva det er. Tror jeg. 1, 2, 3. Lapskaus! Oi! Nei! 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 Nei, det var lasagne. Nei, det var dårlig lasagne. Fy, jeg smak på meg selv, og smak på meg lasagne, da. Takk for i dag. Det var Baby Food Challenge. Det ble 1-0 til meg. Jeg føler meg ikke som en vinner, da. Bare sånn at det er sagt. Det smakte jo nesten likt alt sammen, egentlig. Ja, egentlig. Litt klumper her og der. Ja, ikke snakk om de klumpene. Men strengt tatt, overall, ganske vondt. Hvis dere likte denne videoen, så gir videoen en tommel opp. Tusen takk til Kine, som offret seg selv og spiste litt barnemat sammen. Jeg synes faktisk vi fortjener masse likes på denne her. Ja, egentlig. Legg igjen en kommentar under og fortell oss hvilken challenge dere har lyst til å se at vi skal gjøre neste gang. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!